Et positivt aspekt ved innvandring av fjernkulturelle mennesker kan ligge i den utvikling nye generasjoner med innvandrerbakgrunn gjennomgår dersom integreringsprosessen er vellykket. En utvikling som i mange tilfeller innebærer en ganske omfattende brytningsprosess, som noen ganger kan være nok så smertefull både for foreldregenerasjonen og etterkommere. I en prosess der sønner og døttere frigjør seg fra foreldrenes autoritære og patriarkalske strukturer, ligger det et betydelig element av fornyelse, nytenkning og kreativitet. Og de som har gjennomgått en slik prosess kan utvilsomt yte et mer enn gjennomsnittlig positivt bidrag i næringsliv og samfunnsliv. Og det er jeg rimelig sikker på at vi også vil oppleve i Norge i tiden som kommer. Uten slike impulser utenfra er det slett ikke utenkelig at det norske samfunnet vil utvikle en betydelig og tiltagende grad av selvgodhet og selvopptatthet, og etter hvert stivne i en slags stasjonær tilstand. Motsatsen til en slik positiv utvikling er imidlertid sterke tendenser til dannelser av gettoer med utstrakt parallell kulturutvikling, der annen og tredje generasjon med innvandrerbakgrunn blir enda mer autoritære og patriarkalske enn foreldregenerasjonene. Lav utdanning, lav deltakelse i arbeidslivet og dannelse av kriminelle gjenger er ofte karakteristiske aspekter ved slike gettoer. Det er ikke tvil om at innvandring og integrering er en komplisert prosess som krever mye av både majoritetssamfunnet og av minoritetene. Derfor er det av stor viktighet at heterogeniseringen av samfunnet ikke skjer for raskt, og at integreringspolitikken effektivt hindrer ghettodannelser og parallell kulturutvikling. I så fall er jeg ikke i tvil om at innvandring, også av fjernkulturelle mennesker, kan bidra til å vitalisere det norske samfunnet.